hemma, eller? Jag får ju ropa. Ja, så bra. Life is precious. We found out. We found out. Hold up, wait a minute, all good, just a week ago. Group at my house, and we party every weekend. So, on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. But why is he mine? Bro, why is he impossible? Yeah, mi casa, su casa, got it stripping like Gaza. Got so high on volcanoes, now the flow is so lava. Yeah, we spit that saliva, iPhone got message from Fiverr. Either the head is so hydra, or we live by guns, be by guns. I got you paid for your friends, I'll take that as a compliment. Got a house full of homies, why I feel so the opposite. Incompetent ain't the half of it. Saturdays with young lavish, the saddest shit is I'm bad at it. These things took from the cabinet. Sorry, I'm just scared of the future. 2005, I got your back, we can do this. Hold up. I admit, I lack the imagination to even conceive of someone like you. The urgency, however, doesn't point to the character. It betrays a certain anxiety. We found out. Ja. Jeg har fått spørsmål om jeg kan vise noen armtreningsprogram. Ja, ja. Eller hvordan jeg trener armesjef, og det tror jeg ikke jeg har laget heller. Halla, ja, hyggelig. Se bra ut. Takk, takk. Og det får jeg nå. Ja, det sier du da. Så er det 5%. All right. Starter med biceps curl. Starter med biceps curl. Det siste warm-up. Da er jeg veldig nøye på teknikken. Ja, det ser jeg. Det ser veldig bra ut. Ja, det er bra. Veldig fin stil. Flexa og rolig med. Så er første øvelse. Hvor mange set og rep kjører du her da? Jeg kjører egentlig bare to harde set. Jeg teller ikke med det før. Det er bare to harde set. Ja. Yep. Yes, sir. Yes, sir. Skulle tilbake. Opp. Men. Herlig. Kom her, Vegard. Hold deg stille. Inn med albumet der, ja. Rolig ned. Flex på toppen. Opp med kassa. Med bodysync der, ja. Dette er ordentlig bicepskull med stang. Ja, bra. Nå gror det. Kjøpt opp potetøvelse. Veldig bra. Hold deg på vei ned. Der, ja. Holde og flexe. Rolig ned. Kom da! Den har du! Den opp, har du! Opp, opp, opp! Få den opp! Det er bra! Så rolig ned! 5 sekunder ned! Hold det ned! 4, 3, 2... Veldig bra set! Herlig! Det er bra! Last best set, Argentina! Last set, best set! Kom igjen! Hva er det her skal du? Huge spice! Yeah! Great! Veldig bra! Bra, hold den på henne. Opp. Kom opp. Kom igjen. Ja. Kom igjen. Nå har du. Kom igjen. Ja, det gjør jeg ikke. Ja, ja, ja da. Kom igjen. Super. Kjempe. Nydelig. Hold den ned. Veldig bra. Great. Herregud. Det er bra. Det trodde jeg du hørt. Ja, ja, ja. Som en placebo. Veldig bra. Kom igjen. Kom igjen. Big bice. Opp. Veldig bra. Fullfør. Yes. Opp. Sånn skal jeg fjerne pingledekken nå, altså. Ja, gjør det. Herlig. Her, ja. Hva er det på, er det neste øvelse nå, eller? Kjører vi den her.
Der, ja, det tror jeg blir bra. Kom igjen. Kom igjen. Brigitte. Kom igjen. Brigitte, kom igjen. Opp. Bra kjørt. Jeg med deg. Kom igjen. Siste, fullfør. Fullfør. Veldig bra. Herlig. Bra, da. Fy faen, det var uvant, da. Hæ? Det var uvant. Det er lenge siden jeg har sett ordentlig bridge curls. Det er viktig, da. Bra. Kjempeflott. Hjelper du den? Yes. Det er noe, Ingrid. Her, ja. Kult. Hvor mye spiser du nå, kalorimessig? 4,5 tusen styrka. På køtten? På køtt. Går ned av det. Fy faen. Ser du det, folkens? Jo mer muskler du har, jo mer mat kan du spise. Ikke sant? Bra på det, så kom av! Kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Fullfør! Heter! Ok, hva er neste nå? Hammer. Hammer, ja. Hammer. Dumbbell hammer. Ja, så nå, dette er noe old school kjøtt og potet. Så dette er bare frivekter med biceps nå. Ja, ja. Så nå har vi jo kjørt stang og hantler. Så neste armøkten, da er det litt mer kabler og maskiner. Ja. Dette er old school, og det er fine. Tenk at aldri går ut av moten. Så du kjører liksom begge deler, da? Ja. Ja, det er bra. Serin, og så curler. Så leder du deg litt tilbake, og så sånn der. Fokuserer skikkelig på spisen, da. Ikke kjør tungt, det er ikke meningen nå. Så bare rett opp. Ikke sånn skatt, men rett opp. Boom. Ja. Opp sånn, boom. Nå holder hernene klare hele veien. Ja, ikke noe pist. Bare rett opp. Der da. Så. Det er herlig for deg, Vegard. Ja. Jeg er så stille mot Espen. Ja. Klassik, stang, tricep pushdown. Jep, jep. Den blir bra. Jeg viser hvordan den har lært av James Hollings. Den har han stille og lippet, en av beste byggerne i verden. Okay. Han måtte få veldig god kontakt og kjenne bra, da. Ja. Det er at vi står ganske nærme. Ja. Og så prøver vi å ta albuen litt tilbake. Så presser vi ned, sånn. Sånn, okay. Og så sånn. Ja. I stedet for bare sånn, prøver vi albuen litt tilbake og ned. Så da må vi stå ganske nærme. Så står vi her, så ser du en god strekk her. Ja. Så ned ut her. Ja. Ok. Ja, da er det litt flyt i albuen, da. Ja. Ja. Så der. Albuen tilbake. Og press. Da bruker jeg ikke skuldre. Kontra å stå sånn på ja. Sånne ting. Ja, stå nærme. Bare extension her. Så tar jeg rett opp. Boom. Tar du litt lettere og litt mer fokusert, eller? Ja. Ja. Nå kjører vi et par sånne ti. Ja. Pumpesett eller oppvarmingssett, og så to harde. Ja. Hvor langt ut er du går, da? Ja, det er fint skulderbredde. Ja. Tenker på å pushe albuen ut. Dere. Så press litt foran. Prøv å få den foran. Ok, ja, ok, så du har mye. Litt tilbake, ut sånn. Ja, og så press foran. Fram, så prøv å presse litt foran. Der, ja. Å, okay. Oh, fy faen. Der, altså, press foran. Sånn, ja. Ja, det ser bra ut. Skuldrene. Der, ja, det ser bra ut. Åh. Press foran. Bruker bare tricep. Opp den sånn. Der, ja. Og press foran. Sånn, ja. Kom igjen. Så tar vi den her ned. Sånn, ja. Der, ja. Sånn, ja. Det var bra. Herlig. Skal vi tre sette her? Ene sette er sånn oppvarming slash høyreps. Ja. Sånn, ja. Herlig. Jeg husker jeg møtte deg på toppform for mange år siden. Stemmer. Da kjørte du ryggepress, kalte du for. Det var vel basically en skull crusher med 80 kilo eller noe sånt. Ja. Ja, det er viktig. Nå er jeg sterk. Kom her, bare press. Bare press. Bare press, kom igjen. Kom an. Kjør. Intensity, kom an. Big horseshoes. Bra. Helt opp.
Bakover sånn. Ja, sånn. Så bak sånn. Men i sted så kjørte det deg, for da tok vi begge. Men her nå, du står sånn, og så bak deg. Bam! Ja.